Før du kjøper en bil brukt, så kan det være veldig smart å gå til brreg.no, og så taster du en skiltnummer til den bilen der sånn. For det du finner ut av da, er om det er noe gjeld eller noen andre heftelser på den bilen. For problemet er jo, hvis du kjøper en bil som har gjeld eller et eller annet sånt noe, som kanskje forrige eier har, fordi han har lånt penger til bilen, og så har han pant i bilen, og du da kjøper den bilen uten at den gjelden blir slettet når du kjøper den, så er det du som sitter med ansvaret, og da får du skjegg i den berømte postkassa hvis da han ikke sletter gjelda, og så kan banken komme og ta bilen din, og det er kjipt. Så sjekk brreg.no, så hvis det da står ingen heftelser registrert på kjøretøyet, så er det good. Fint det, kjør på! Hvis du skal ha flere tips også der, bare gå til iteorien.no. Der er det mye tips der!